Det har aldri vært så hektisk. Altså, det har aldri vært sånn som det. Det akkurat som om vi har blitt litt kastet inn I det, mens før pleier vi å ha ganske kontroll, men I dag det kaos. Mille, nå har du tatt deg, da må du ta meg. Kan dere fortelle hva, liksom, hva som så spesielt med dagens konsert? Det at Julia ikke her. Hun en tredjedel av bandet, på en måte. Nei, hun veldig gravid, så hun har all grunn til å bli hjemme. Men det kom som et sjokk I går ettermiddag. Ja, så det litt I oss enda, føler jeg. Ja, veldig. Det noe sånn rart som har skjedd. Ja. Ok, dere. Når vi går rett inn, da det på død og liv. Men hva starte skjer? Begynner vi bare rett på død? Ja, det sånn, da det oss to liksom som bare... Vum, ikke sant? Det som da veldig viktig for lov to, da det en viss Bendik som har noe å gjøre. Kanskje vi går rett inn I hva nå, sånn mer eller mindre. Men så snakker vi absolutt foran Skapt for andre, for da skal jeg stemme om hele gitaren for det. Hvordan slutter den Skapt for andre? Ja, det Å, herregud, den fem på. Unnskyld meg, nå må vi faktisk... Hva skal du, Ingeborg? Jeg skal bare skrive melding til... Ja, det jo Ingeborg som mest nevrotisk I dette bandet. Så jeg på en måte her for å beholde roen. Men jeg blir ofte litt trøtt, sånn gjespete før jeg skal gå inn, men det tror jeg en sånn rent fysisk. Så her kommer nevrotikeren rett inn. Burde jeg tisse da? Jeg nevrotikeren? Nei. Jo da. Ja, men du stemte den åpent. Du holdt ikke akkorden ned. Først på den stemte jeg åpen, og så holdt jeg akkorden og sjekket at den også hadde holdt seg der. Ja, ikke sant. Ja, bra. Ja, ikke sant. Det låt bra. Jeg testet mer lyd. Ja, men så digg. Vi veger oss ned. Det var sist. Du har... Dette ordnet seg. Det riktig. Ja, det riktig. Dette ordnet seg. Dette blir fint ut av. Vi går. Neurotikeren, ikke sant? Dette blir råge. Å ja, den har vi på en måte gitt oss. Emilie og jeg skal annonsere. Dette endelig en anledning. Kjempegøy! Nå nevrotikeren ganske rolig. Det aldri et godt tegn, sier nevrotikeren, ikke sant? Neida, vet du hva? Det kjennes veldig gøy. Det litt spennende at det bare oss. Dette har vi gjort mange ganger før. Ja. Ikke sant? Litt sånn, dette går bra. Nevrotikeren altså det meste at jeg kontrollfrik, føler jeg. Så jeg mener, så jeg skal ha kontroll på alt mulig, og så går det gjerne galt med noe, så... Hvordan det da å på en måte miste så kontroll som dere gjorde på en måte når dere fikk beskjed om alt? Ja, da sov jeg dårlig I natt, ikke sant? For det fordi at jeg tar liksom perspektivet til publikum, som jeg tror at jeg vet, og det jo feil, men jeg tror at de synes det at de skal ha penger tilbake liksom, når Julia ikke her. Men de får sånn TED-talk av Ingeborg etter konserten, hvor de snakker om dette. Hva var det rareste for dere med at... Hvordan var perspektivet for dere som publikum? Det TED-talk? Spørsmål. Å nei! Skal vi begynne da? Jeg har ikke gi greiene. Dere! Ja, ok. Kom. Ok, dus. Skal vi ikke være dus? Dus. Nei, men dere, ha det gøy. Bare spill på og ha det gøy. Ja. Det det som viktig. Det lov. Ja. Skal vi gå inn og spille? Sett I flight mode, da. Hänger med hodet på en fin För jag vet att det finns gråsor för glädje sig bort
solen er her.